er Jon Almaas like kjekk I forkle som han I dress. Velkommen. Svaret får du på TV3 når jeg blir utfordret av norske kjendiser til en uhøytidlig kokkekonkurranse. Veldig hyggelig. De velger retten. Lykke til. Men hvem av oss lager den best? Men du blir ekstra streng da når du skal bedømme min. Titt deg. Vi får se da. Hellstrøm inviterer kommer snart på TV3.